kommer du nå, mor? Central Park. Ah, hva gjør du her da? Kjære hest og kjære. Å, faen. Hei. Så søt ut. Kiss me. Ja. Lang tur I Central Park. 45 minutter? Ja. Så fryser hendene seg I 3 kvarter. Det gjør det. Forresten, så langt hittil den kaldeste dagen som har vært. Da selvfølgelig har noe gitt på hest og kjære tur. Ja, da. Masse folk overalt. Yes, it is indeed. Hold kameraet mitt I 2 sekunder. Det står og går hjem og har på meg vanten. Bare se inn I det og si masse rart. Kamera coming is... Ja, det vil si at du snur kameraet for fort. Ja. Ja. Ah, det skøyteringen vi gjorde nede på her for litt siden. Litt vanskelig å se herfra, men... Nå vi nede på her enda. Så drar den ned på folk. Ser de en tegnere? Helt sikkert.